Hjertelig velkommen til Nudjarsløte ur Ebenezer. Av Nudjaren minnast vi at hitja begge atretter og frametter, tog minnene fra fortøyene støyra lei okkara inn i framtøyene. Tog spyrja vid, hva bær okkon utjøgnen rønter og avbjøvingar i årene som får? Og hva fyrir bær okkon utjøgnen åre som kjemer? Mange folkaslø har vi ølter båre sunnar godar visser. Og i okkara kristne trygg det øvot. Det en allmåtto og god okkara som ber okkon. Det var han gjørst i farna åre, og vi leva i visseni at herfra han eisni gjerra i kommande åre. Jesus sier, «Ongen skal røyva neka ur hånd møyne. Feir møyne som hever givet mer han, sier, større enn ødel, og ongen kan røyva neka ur hånd feirs møyns.» Løyvi ekkjent av at vi alltid færre utjøknen nekvar rønter og avbjøvingar, enn så vi kvann det færre utjøknen nekvar dyr. Vi færre utjøknen rønter og avbjøvingar, og vi ofta sorgarbunden, edla gled. Ta då vi så ytla skilja kvart anna, og enn minni at hava samkjensle kvart vi øron. Det sier predikaren, hjärsta kjenner skjolt barske sorgsøyna, og i glede tess blandar ongen fremmand og skje. Hjertelig velkommen ødelsåmel til Nudjarsløte ur Ebenezer, sammen vi MC Restorff, Jenny Old, Anne D. Haberg og Svenninge av Lofte.
Jøgnen manna attena, søvna til manna attena, for jeg sier det så, negd brøgd gjørd. Ta litt hennes under kletten, eller hva han nu ite. Han litt et hev, en tungan stein, som ånden har gjort etter han. Brakte ligger her. Jeg mynte meg at en dag ta ånden ser, ta kommer en som nok så vel fyr, han kanskje ikke og haft ukka og ankrar mistø for vøttar, så fer han spegelig iver, og ta ånden ser, så prøver han å lytte. Kanskje det etnast ikke, men det går sier rønt i anda. Innenfor sang og tonelike det noen ting som lykka til, og andre gang man lykkes utan og vire det som det Og i det tar jeg sammen vi har 3 årene, og nå det en duett, så jeg ferdig i halt vi nega, som jeg bare ginger utan og ångan til atle mer, ferdig i halt vi. Men kære føringer til så sitter stående, jeg hoksa, kan jeg komme inn og vite om jeg kan gjøre noe som godt, som gjevande. Nå det for å begynne, så alltid til alt det verst, så gjør jeg mitt beste. Og i sangen kommer en enske tekster fram, heter ensken. We are all God's children. Og så får jeg si av det som fornærmer, som ikke innskjer å være Guds baden, du ikke vilja sagt, Jesus, kom inn i mitt hjerte, så vil jeg si at jeg har ikke skrivet teksten, men takk det ikke et eller annet opp, og takk det som en oppfordring. Vær vi. Det så einfalt. Jeg var en smadranker da jeg falt i mine hender og sier, Jesus, kom inn. Kom inn i mitt hjerte, Jesus. Så einfalt var det. Jeg er ikke flyttet det her. Gjør meg med, gjør meg kraft, lever jeg Guds baden. Takk, Jesus, du døy for meg krossen. Det så einfalt. Så, hvis jeg ødelig står under tikkene kunne si, Guds baden, så det en sanger til tikkene, en edjan til den nødja år. And watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. I'll pray we'll find your light, I pray we'll find your light, and hold it in our hearts, and hold it in our hearts. when stars go out each night, Stars go out each night. remind us where you are. Let this be our prayer. Let this be our prayer. When shadows fill our day, When shadows fill our day, lead us to a place, guide us with your grace. give us faith so we'll be saved. A world where pain and sorrow will be ended, and every heart that's broken will be mended, and we'll remember we are all God's children, reaching out to touch you, reaching to the sky. We ask that life be kind, We ask that life be kind, and watch us from above. and watch us from above. We hope each soul will
high. We hope it sure will find Another soul to love. another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child. Just like every child Needs to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Needs to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Det er en stor glede her i dag å komme og bære en bådskap til folk okkara, og eisne til de som pleier å komme og møte her i samkomne i Ebenezer som tar andelig heim. Skriften har vært en bærende totter og bådskap i okkara, tjøkken alle tøyer, så gjerne og i samkomne byrja her i Ebenezer. For så mange Aron Søyane, og tog ferdig jeg lesa nå opperskriftene. Og jeg leser i Hebreerbrevet kapittel 12, og jeg leser hese ord. Lætet tog okkom, heva egene venda Jesus, opphavsmann og fullkomara troarinnar, som fyrir gledjena i fyre hånd la, tålen la jeg krosse, og lei anki i vannærena, og sitter nu ved høyre og søy og hasete skods, ja, hokse om han. Og det det som vi ønsker vi skulle gjøre nå, som det tidser frem her i dag, vi tidser atretter, ja, og jeg har sagt at for hver affær og vi tidser atretter skulle vi tidser tverfer fremetter. Og det skulle vi gjøre, og bruke hese skriftene til det. Men jeg har lest mer enn just dette som jeg leser. Og i neste kapittel, når det er Hebreerbrevet 13. kapittel, leser jeg hese år. Han hever selv sagt, jeg skal ikke slippe det her, og alls ikke fære fra det her. Så vi kunne sige vi fruen måte, Herren er hjelpere min, jeg skal ikke øttast, hva kan menneska gjøre mer. Og for å slå dette fast, vi frelsere okkara Jesus Kristi, så skal jeg lese dette her året, som er nystøvan av alle skriftene. Jesus Kristus er hins samme, og i jar, og i dag, og atler ever. Hatt er til valsikna som vi kunne dvelja vi nå, hesa løte, og vi er og vi affæra om årsskiftet. Jesus Kristus er hin samme. Jeg husker om sånn som tøyen er av å hatt oss her. Det sørste holdt Anna til 2 årene, hver øy hentan her vil jeg 17 hever herja kring Atlanheimen, og eisne her tja okkon, at jeg stender inn i sanje om mannsatten soffar og løyer. Og så la oss kunne besia eisne her heima og i fyrjon. Og tog er det så omedelig områdende at vi bærer hendan bådskapen fram, hendan bådskapen om Kristus, som Paulus skriver om, han er vøvn okkara. Det er vøvn okkara til Jesus Kristus, som reiser av deg, og som lever i det, og som skal komme atter. Vøvn løse
og menneskene soffar. Og jeg husker om noe som Njald Jorus fortalte for meg og en hending i Oslo, at det var en kvinne som hadde tropløyger av døttersøyne og var enda i rusevnes kvarven. De visste ikke alt, og andre visste hvordan galt det var, men så en dag, så døg hun, utan at jeg hadde vær hun av at det stod så illa til vi henne. Jeg forteller han for til Gjæraferna, og at han har Gjæraferna ved liv, så tog seg det vi mammena. Og de tog seg øsne om hvordan de kunne hjelpe henne. 8 år 17, årsdagen for deg, henne som var en sunnedager, hadde de tog seg fram og undan hvordan de skulle gjøre, hvordan de skulle hjelpe henne best. Men mamman valgte å være ensamhet den dagen. Og de bør for henne hoksa om henne, hvordan de måtte fra gengen denne dagen. De ødelse døpere minnene for å komme fram om disse kære og elskede døtrene som var ferden av verene og i så unge åren. Om kvelden så tog seg det vi henne, eller hun ringte, og så sier hun, jeg har finnet hjelp i det. Og hjelpen som hun finnet i verandan, at hun satt en ståle ved vinduet hjemme ved hus. Knappelig så hører hun tøvner komme inn i kjøkkenet vinduet. Og hun kjennes til vi etter leie som blir spalt. Og hun kjenner årene som hun har lært som en ung jenta i sundagsskolen. Og årene var hese, akfør viner av Jesus, han som sørger bare vær. Større forrater bæra alt til god og kvila her. Hetta gjørtes balsam fyrir hese her kvinnerna, at høyra tøvnanar, og søvan atan fyrir det helt særlig, kvita var spalt just han dagen, men Herren hever sin ved til den ønstaka, og Herren hever sin ved til tøyn øysene som ser her i det, og Herren han vil hjelpe der. Herren kommet inn i hendan høyen for å hjelpe oss, for å bjerge oss, for å frelse oss og gjøre oss en evig trøst og en evig vøn. Da jeg også om nødjarsvarsler og annet som vi hadde, og nå kunne vi ikke ha det til verre, henda 17 og myndelager råd fra, så har vi valgt her i Ebenezer ikke at det var nødjarsvarsler, heller ikke for bøten eller vaksen, men for dere som vaksen opp og i hæsen, bæge og i min egen heimbygd, og eisen her i Ebenezer fra at jeg var helt unger, så minnes jeg seg løtene vi glede. Det var særlige løter, særlige gode løter, og jeg tror jeg sier alt, og det er at en kjente høyla av andans nærvære, særsteklige, og jeg tar med løtene, tar vi sauto i bøn, og det stund jeg i møte årsskiftene, klokkan ble trygger til 12, og fram i møte 12, alle var skjemme av hessen her, at vi får vi ferie nytt år, hvert ferie til nytt år er bedre okkom. Hva ferie er djeva okkom, og du husker kanskje, hvordan er det som hvordan er det vi mine kære, hvordan er det vi futjer gjør i urkomme, hvordan er det vi kanskje arbeidsløse, hvordan er det vi sjuke, og hvordan er det vi bøtten og munnen, og så videre. Vi kjenner alt til heser hendan ampan og heser trobeløygene og i løyvene, men vit ikke hiene. Og Ebenezer i det å bære trøst og å bære ukka til tøyen og sia at Jesus Kristus, han den samme i det, og gjør og til alle tøyer. Og da kunne vi virkelig prøyse Herren og fire. Og en av de sangene som vi sunget av,
Som jeg minnes da ungen Aron til var her i samband med nødjarsvarsler, og i tøyn og dyra navnet Jesus, vit og et nytt år byrja nu, men vår tråan og vår langsel ødel var vevn øyna to. Kom og ber til våre gjørst og møyre nage, jaus og kraft, møyre liv og møyre glede, enn vid avår heva haft. Og hvor en bøn. Hadde bønnen tja okken ødlån, og i stedet jo hadde bønnen tja her, øysene som sitter og lustar. Og det sørste verset er minnest, hvordan jeg heter verset tala i tilmoen. Fra det aller første at jeg sunket av sannsyn. Lær du okkon ødel at nøyta tøyina at tæna tær, og at helja varar deir, som at kvør hin sørste vær, djev at ånden bort skal spittla nøyina som are ber, og så hetta som er minnesærliga. Hetta are som kanska verur sørsta are tja ankrum her. Og hatt det. Vi øye at jeg har hatt det her vi i myndena, at kanska are som kommer verur til sørsta are, og tog det sete da en alvarsamma farra og i alla tilverna tja okkom. Vi har høyra bådskapen, blir menneskefrelst. Bibelen sier at hvordan skulle det høyra åttan ankre som prætikar, og hvordan skulle det prætika åttan at høyra senter, og at tryggven kjemur av tog som prætika verer. Og tryggven kjemur av tog som prætika verer, det vil sia at vi prætika av en person, og til tryggven av han, av Jesus Kristus, det det som vi vilja ha fram, og innskja er bæra til her øysene her. Som jeg nevnte, Janne, vi tykker etter, ja, men let dere ikke ha mer fram etter, og ikke minst, ikke opp etter, så som skriften sier, hevande egene vend av Jesus. Hver er Jesus i det? Hver er han? Han sitter i himmelen. Det venter av det eier okkar opp etter til hasete nøyenar her som vi får hjelp til atlant hørv og i rattare tog. Ta og Jesus fyrir fra synen. Han stod av fjallene og han sier ferdig ut i atlan heimen og prætisje evangeliet for ødloskapningen. Han som tror vi er frester og så vi er, så sier han vitter hettar. Og er vittikon atlar deir lyga til enda tøyana. Atlar deir, ikkje bæra tar gilt og deianar, ikkje bæra tar deianar tar det gonger rukande fer fram etter, men øysene tar deianar tar bakkhøstene koma inn i løyv okkara. Tar møtborer, sjuka og trobløygar er han nær. Er Jesus nær. Og han er nær til at her er så løt og til som løyer av her. Han er så nær som, så at han skriver som skudgetøyne under litøyne. Han elskar det, og han ønsker at hjelpa til her ut i støvet som du ert og nå. Bibelen sier, kalla, hvert han kallar navn herrens, skal være frelst. Og så det et år som elsker. Fram mange andre skrifter i Guds åre. At den skriver i det sørste talene, som Jesus heier for lærersvønnsønnen, at den skriver såleis, det så hjertegrypende kærlighet som lusta. Let dette søkke seg inn ut i et hjerte i det, stender og kære godsball. Nå det er såleis når jeg vet ikke av å kunne bjøre allment inn til møter. Vi er utrolig hørm om det, her samkomne. Men omstødene har ikke løft det. Men det er ferdig høyde av det så kjøtt som
Det vil ikke lest å komme atter til møtet, tog det så nøyet å komme og høre Guds år. Høre prætikerne om Jesus, om lyftene som han er givet oss, og som heter året kjærlighet. Og lette det søtte seg inn ut i hjertet her i det, kjære viner som lortar. Og nå siterer jeg året, som Jesus sier, og som han hei elska syne, som han Jesus hei elska syne, så elska i han hei, lyka til endan. At det veldig år, kjærlighet, lyka til endan, som sangeren sier, «Øngen dævor kjemur, at du suttja skalt, fire tær og tøynun, Jesu hjärsta kalt». Det er mange kaldt hjørster, og vi møter mange kaldt hjørster her, og du har kanskje møtt kaldt hjørster. Men Jesus er hjärsta er ikke kaldt. Det er høyt og det brenner fire til her, elskavur til endan kvann øyn løsens det. Og så elskelige sangene som vi har til dømes, atlan veien han med løyer, kan jeg innskja mer enn det? Kan jeg ivast om hans kærløy som løyer det om det? Nei, det kunne jeg ikke. Og jeg husker om her en sang som jeg vil bedre der her, som en sanger som er at trøsta og okka okkom all godsbad, og jeg ferdig sitere ordene her i det. Da jeg vil huske om det farne tøyene, som Rauland nevnte nå i Jane, huske om det farne degene, huske om det som er nå, huske om det som er for framman, så det her lyd at ta en farne døven, minst at de svunne år, hoksa om glede tøyer, hoksa om sorgartar, kvært hever haft sitt vire, kvært vær hin trygge havn, ja, kvært vær hin trygge havnen, og i tjøkken, alt som møtte jokken, Jesu navn. Og han sier i første verset, kvært kan som navnet Jesus, og gå i bira brøst, kvært kan som det i sorgen kjere at latt og ljøst, Vækurs til navnet jauar, fire til frelst og sval, hetta navn høgt at gjera, vårt haksta mal. Ja, så løsner det at vi kjenner navnet, vi vet hva det kan gjøre, og vi gjørst, og i løyve okkara og fire til, og en for en, som kanskje sitter hotungur, og stjorande fire til som ligger fire framman, og kanskje at du er en tryggvande øysene. Så vil jeg si, jeg vet det, og vet ikke noe, trestur til skoa framma. Vita at han vi, karløksfullt han der fylkjer, og han djevur der kvult og fri. Og så heter, som alt må ha sanna, og i det, Væren mysk og utrykk, reist hva nudjan det. Men tann sal som frelst kan kvila, trygg og gled. Det ikke dyrabart, det ikke under, det en bådskaper tid. Det bådskapen som fer i jøglen til gode tøyene, som fer i jøglen til minne tøyene, og verre tøyene, men som fer i jøglen aller ringaste tøyene, og at han, Jesus, bådskapen om han, kan gjøre det at vi kvila, trygg og glede. Og kjenner du ikke Jesus, så venter til hans herre som jeg har sagt. Bibelen sier, kvørt han. Og jeg kallar av navn herrens. Ikke bare kan, men skal være frester. Herren signet ikke nødt inn og i ta nødja åren.
Hav Jesus vittar. Det en sanger som jeg husker om nu, kom til meg nu. To færa mævur til lufsens dag, miss ikkje Jesus ur eksjon. Herra sikning, ividekon öll, og gjevidekon et valsikna og godt nutjar vi Jesus som løyara tikkara framhiver. Takk til Svenning. Allan veien han med leier kan jeg ikke mer enn det. Nei, det kan vi ikke. God, du erst god mun, I orla til søtje, etter der salmun, hon til styrkvande. Ui turun vatleison, lande mer lunches, etter at skoa tuins halgedomsted. Tui at du nøye bedre enn løyve. Vi munum varon bedre mun sång. Skal ter lova så lange livet. Djeva ter som Herre og Kong. Ta så minnes det av mine levo, av nattarstund, ta hugse om det, at du hjelp min, trångast og døvun, ta hatt, råpa salmun til Trygt tu med leier vi høgru håndturne uppe mer heltur kvande kvarja stund Åndskyr kan säka med trygg fram med gängen intill kommer till hemmasens bund. Intill kommer till hemmasens fot. Kött färra årsens stegar vi strömmen och sten tar och som en drömmor vi hoan och den men även likans vänner vi kvarjon tarra vär och kvätar vi ser poro ska kännas tope hin tunga sorgen snukte se in i mängda tegn men Herrans rygga nöje
lengstu dagarnar Herren sjálvur bær og allum sínum verja og trångdar døvun vær og kvært ui tær vil bæra tær åru koma skal tær kan best Herren vita og kjenner det at men lyst er fire Herren og trunnar fast og bar så linnar kvør ein pøyna og sløtjes kvør ein Og i 1641 satt tonaskalte Georg Friedrich Händel og komponerer, som det platt jeg sier. Og i år, og i det, er det som han skriver i tog, lika aktuelt som for nekvån 100 år søgjende. Det var det største verk som kom ut, Händels Messias, og hvor kjenner ikke halleluja-kåret, halleluja, dai, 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 dai. Jo, og skriften var vi, titlaner, teksten innehalt i som versen var ur Bibelen. Og ikke minst, vi sannsyn som jeg fer framfor nå, hvor endeslig er ikke av fjøtlen føtter herre, som kommer vid gåen bådskap, som boer at Herren er god. Bei og Isaiah så kunne vi lese om dette. Eisne, Paulus i Romabraun og tekker fram om vi sier her som, hvis det ikke får til gang og bo over året, så står det til. Man kunne si hver intenslig er fødert herre som kommer og tar som Jesus og ber bådskapen som vi kjenner ur Nye Testamentet. Jeg var unge med over da jeg spurte pappa min en affær. Pappa, de ringte å kjøpe falseskav, jolagav til tøyen. Og innen til handelen til Marstein, bare til syne av Hafnia, hadde jeg finnet en heiland stakk av Händels Messias. Hva sier du å få 8 plater? Det var ikke fløver, det var plater. Nei, legg ikke ui. Jeg sier, hvor du elsker klassiske tonleik? At det får nekv. Settene, noen år settene, satt jeg sammen med konen mine nå, som jeg var gift i nekv herrens år, vi hadde just møtt hver nøren, inn i Stranda kyrkj. Vi kom så mye sent at det bare var plass opp ved orglet. Vi så ikke kårer som sang, vi hørte bare orglet, men her hørte jeg så Händels Messias. Og jeg må si, jeg var voksen opp i Ebenezer, her som til å klappe var, det var ikke pent ord, og det var noe man gjør det utenfor i salen. Men da jeg satt her, så undret jeg meg at folk ikke klappet. Det var, som man sier, klappverdet, for jeg sier det så. Jeg spurte en timbermann som jeg kjente fra havnene, som var 8 år her inne i stranden, og det sier vi igjen, var det ikke godt nok? Jo, det var fint, men vi klapper ikke i kyrkene. Ok, så er det som i Ebenezer. Så vi synes i kveld utan klapp. How beautiful are the feet. Beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace. How beautiful are the feet, how beautiful are the feet
gospel of peace and bring glad tidings and bring glad tidings of good things and bring glad tidings of good things. Glad tidings of good things, glad tidings of good things. Ja, men gode MC, nu kan jeg ikke lade være ved at klappa fyrir tær, og fyrir hendel, og fyrir ödlun hinom. Takk fyrir. Nu løtan, nudjorsløtan ur Ebenezer at enda komen. Vi færen inn i et nytt år, vi minnon ur farna arm. Men hvordan minnast vi? Vi kunne minnas som Josef, han myntes sina ungdomsdreimar, dreimar Josefs som han hei i fortøyene, gjørdest veruleitje i framtøyene. Minnes du tunar dreimar, tunar atlaner, tunar våner, som du fekst i badna ungdomsåren, eller som du fekst vid trunni av Kristus. Slepp ikkje tunum dreimon, tui Kristus sjálfur hefur givet her lyfte, at fremja her i framtøyene. Vi lær meg at minnast som Josef. Vi takkar nu fyrir Ahua. Takk Svenning fyrir bådskapen. Takk fyrir sang og tonleik, Johan Savale, MC, Anna, Jenny. Vi ønsker ødlån god signing og Guds gode læsle og i nødja åren. Takk fyrir ødlsommel.